Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along and see us through. Hei, alle sammen, velkommen til en ny episode. I dag så... Markus, nå er det greit å finne det. I dag så spiller vi Trouble in Mind Wheel, og vi er her med Markus, som det sikkert har skjøtt allerede. Hallo! Som har kreft, tydeligvis. Og da er bare en ting å gjøre igjen, vente på at folk blir ferdig med denne introen, så at jeg kan ta oss og bare, ja, jeg er en bjørn, jeg bare tar oss og blir alt bedre. Dab. Jeg tror ikke jeg flikker å dabbe på videoen, nei, hvorfor tror du det? Åh, jeg har alt jeg trenger, jeg. Jeg også. Yeah, boy. Boy. Jeg skal prøve å få tak i en ender chest. Åh. Og der var det et eller annet som sluttet å fungere, og det var kamera. Jeg skal prøve å få fikse det til neste runde. Nå må dere sikkert se et eller annet rart ansikt som jeg hadde før runden startet. Jeg gleder meg til det. Og det er jo alltid gøy det der. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 4. Yeah, jeg er snill. Jeg går i testeren som en snill bjørn. Rar. Jeg stoler ikke på deg. Rar. Ok, jeg kan teste igjen hvis du vil. Rar. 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 Ja, her er det et steinsverd. Jeg kommer ikke løs. Med en detektiv. Det er Elsa! Løp, kawaii girl! Løp! Test med meg her. Markus? Ja, jeg testet jo akkurat. Ja, men jeg er inne i veggen. Åh, folk dør, så hyggelig. Jeg er redd. Jeg går opp trappa. Jeg går tilbake inn i veggen min, jeg. Nei, la meg komme inn i mitt hjem. Jeg mente å være inne i veggen. Sånn, ja. Nå kan jeg være glad. Test! Test! Yeah. Hvordan ser du ut, Markus? Åh, det var jeg som slo! Du, hvem var det som drepte en annen i sted? Jeg aner ikke, men den duden var en traitor, så det går bra. Wow, den som driver og sniper oss! Wow! Hvem av dere var det? Var det deg, gammel mann i gamle klær? Eller var det deg, fyr i dinosaur? Han er vakker. Åh, jeg fant ut hvem som var traitor! Åh, folk dør! Åh! Jeg bare går hjemme bak denne potteplanten, jeg. Jeg bare ser døde folk overalt. I see dead people. Ok, du? Ja. Test? Du? Han der... Du, han der er chillen. Han der er 8645. Han er i militærdrakt. Han har ikke testet. Kan du skrive til han og teste? Mener du Kyle-fyren? Ja. Kyle en test. Jebri. Han tester? Ja. Ok, da må det være noen ute. Jeg fant noen! Hvem da? Skal vi se, hvem er det sånn? Wow! Hvem var det som skjøtt Creeper? Åh, fyrverkeri! Jeg vil se fyrverkeriet! Nei, jeg mistet karma for å skyte en innsendt! Fyrverkeri! Jeg er skyldig! Vi vant! Åja! Jeg gjorde ikke engang noen ting, og så vant vi. Joho! Da ser vi dere i neste runde, og jeg skal prøve å fikse karma inn da! Hei, og vi er tilbake! Nå har vi begge hatt mat. Åh, jeg er med en Templar-fyr. Jeg har spist torsk! Åh, jeg har spist fiskepinner, geir. Åh, gamma slutter å fungere. Perfekt.
La oss se, der er det random folk. La oss se, der er det random folk. Jeg skjønner hvordan du klarer å skippe det der inn-greiene. Med skills. Jeg har skill. Yes. I am legend. I am skill. Oi. La oss se. Jeg tror at vi er nødt til å miste Markus. Det er ikke koselig. Markus! Jeg ser dere når jeg har fått han tilbake. Og vi er tilbake! Så ja, vi bare venter til at introen er ferdig. Bla bla bla, vi skjønner det er en intro her. Og internettet til Markus fungerer ikke ordentlig i dag. Jeg spiller på en liten boks. Eller en internetboks, den er kjempeliten. Og kanskje faktisk kameraet mitt kommer til å fungere for en gang skyld. Hvis ikke så kommer jeg bare til å bli enda mer irritert enn det jeg er på før av. Og det er ikke gøy å bli irritert. Det skjønner vi alle, Binaven. Jeg har alt jeg trenger. Samme her. Binaven som... Jeg er disconnectet med et uheld. Jeg skulle gå inn i innstillinger. Disconnecter du? Dette kommer til å bli verdens verste episode. Nå må jeg gå tilbake inn i lobbyen, og jeg kommer til å kutte dette. Lobby 1. Seriøst, Binaven? Ja. Ok, du kødder med meg. Da går vi inn på hub 1. Ja. Og så må du ikke trykke på noe feil. Nei. Og jeg kommer bare til å la dette bli inn i videoen siden. Da kan vi skjønne at denne hele videoen er en fiasko, basically. Og forresten... Jeg er bak deg, Benjamin. Den gangen da vi... Vet du hva? Jeg skal bare ta og la alle de tingene som jeg ikke har sett av denne videoen bare bli inn i videoen. Hvorfor det? Bare for å ta og vise hvor dårlig denne videoen egentlig er. Ikke det da. Jo. Kan du ikke lage en fail-video, i stedet for? Nei, men det tar lengre tid, og jeg tar bare å holde på filene så og så lenge. What the fuck, say? Skal vi starte? Ja, ok, jeg har kuttet videoen enda. Ok, play to play TIMVV, start. Jeg kommer selvsagt bare til å la alt sammen være inn i denne videoen, bare for å vise hvor mye av den fiasko denne videoen er. Starter da. Ja, den er jo helt startet. Jeg har ikke satt den vekk enda. Åh. Som jeg har sagt flere ganger nå. Men jeg bare skjønner ikke hvorfor du vil gjøre sånt. Fordi... Det kommer til å få mange dislike. Jeg bryr meg ikke. Wow. What? Den kisten der bare forsvant. Lull. Hvorfor forsvant den kisten? What? Jeg liker at du er den eneste som er dirty her. Oh, Chewbacca er her! Han er broren min. Han er ikke din... Han er not your brother. Han er ikke din bror. Han er not your brother? Very good engelsk. Jeg er ikke god engelsk. Jeg er veldig god engelsk. Engelsk. Ok, så, på grunn av at denne videoen er en fiasko, så bare dabber jeg. Og jeg sier at du er en traitor. Jeg er ikke traitor. Jeg går i traitor-testeren.
Jeg bare ser deg drepe en random person. Ok, la meg være! La meg være! Ah! Ah! Han må... Jeg drepte han der. Og så døde jeg. Jeg bare ender videoen her.